God spillkveld, og hjertelig velkommen tilbake til Vlogmars. Jeg elsker å planlegge frem i tid. Jeg elsker å vite liksom, hva jeg skal gjøre om et halvt år. Det å planlegge reiser og sånt er jo ikke alltid like lett. Men jeg trives veldig, for eksempel når jeg har en jobb, der jeg kan vite at jeg har disse vaktene i august, når man for eksempel da er i mars. Jeg synes det er veldig befriende å vite veldig langt frem ting som jeg på en måte må gjøre. Her så har man dette her, den der Fenriken i Kompani Lauritsen har jo gitt ut en biografi, og da hadde han et skjema som var tredelt, som var liksom må, bør og kan, liksom. Og da har man jo liksom det som han må gjøre, basically, for eksempel. Det blir jo da typisk jobb, fordi man trenger en inntekt. Og da må man jo prioritere det veldig høyt, det å komme på jobb. Og det å vite langt frem i tid, når du må være på jobb, er ganske så greit. Hvis ikke man for eksempel slipper turnusarbeid, for eksempel på UiA, så har det vært liksom, det er jo typisk sånn 8-4 jobb. Du vet at på dagtid så vet jeg hva jeg er opptatt med da. Mandag til fredag, så vet jeg at ja, da er jeg på UiA. Det er jo, da er det lett å planlegge i forhold til det. Men jeg elsker liksom å planlegge masse ting. Og hvis jeg har muligheten til å planlegge frem i tid, så liksom, skulle alle planene mine for neste uke allerede vært satt, sånn at jeg slipper liksom å tenke på det. Sånn at jeg slipper å tenke, tenk hvis jeg bare blir sittende på rommet og bare prøve å få gjort noe av livet mitt. Så det å planlegge frem i tid er liksom en liten trygghet som jeg har, som jeg setter veldig stor pris på å ha. Andre kan jo ikke planlegge i det hele tatt noe særlig frem i tid. De kan liksom bare se til i morgen, eller kan du møte senere deg? Er det litt for langt frem i tid? Og bare, litt spør man jo ha. Og jeg bruker jo kalender veldig aktivt, og det gjør det mye lettere for meg å planlegge frem i tid. Så derfor har jeg jo en god stund planlagt store deler av sommeren. Nesten hele arbeidssommeren min er jo allerede planlagt. Så det er jo kjekt å vite det. Og så kan det jo være at det blir litt ekstra her og der og forskjellig sånt, så vi kan jo ikke forutsi alt, og plutselig så er noen syke, og så må man steppe inn for de, og det er sånt man rett og slett ikke vet på forhånd. Men jeg foretrekker å kunne planlegge frem i tid, og vite hvordan livet mitt ser ut fremover. Lurer på, liker du å planlegge frem i tid? Gjerne legge en kommentar om hvor langt du klarer å planlegge frem i tid, og hvor langt du skulle ønske at du hadde planlagt frem i tid. Og hva skal du i sommer? Skal du noe gøy? Og da er vel bare til å si takk for at du så på. Sjekk ut discord.nordremedia.no, en fantastisk Discord-server med fantastiske folk. Og så sjekk ut linken til de andre som er med i Vlogmars. Alt finner du i beskrivelsen. Så da kan jeg bare til å si god natt.